Vikingpodden presenteres i samarbeid med ProPaint og Lura billakkering. Fredrikstad er dyktige og heldige i de øyeblikkene som teller, og det er det som skal til for å slå vårt kjære Viking på bortebane. Det er i dag 22. september 2024. Viking har tapt 3-2, knepen tap til slutt borte mot Fredrikstad, og dette er episode 239 av Vikingpodden. Jeg heter Alexander, og jeg har sendt både Lars og Torjer på speidertur til Danmark for å finsikte flere spillere i dansk liga som jeg kan hente til Viking, eventuelt tilbake til Viking. Og i tillegg har vår innleide vikar fått feber, men vi er så heldige at det er comeback i kveld i Vikingpodden for en som var med sist i episode 89. Det var etter bortekampen mot Tromsø i 2021. Han er et kjært barn, for han har veldig mange navn, men i dag kan vi for eksempel begynne med å kalle han for Geir Søndeland. Velkommen til Vikingpodden, Geir. Tusen takk for det, Alexander. Det er stund siden sist du var med på en veldig kjekk opplevelse i 2021. Da var det en bronsesesong som endte, en høstsesong som endte i bronse, var det jeg prøvde å si. Det var en fin Tromsø-tur. Ja, så hvorfor måtte jeg vente så lenge med å bli invitert tilbake? Nei, det vet jeg ikke. Du, blant annet så har du jo inntil ganske nylig ikke bodd i Stavanger. Det stemmer. Ja, så du kan skylde litt deg selv? Er lov å si det? Ja, jeg tar det på min kapp. Ja, det er godt. Og Vikingpodden var jo tidligere et podcaststudio i en koffert, som jeg fortalte til deg, men nå har vi prøvd å være litt sånn Våland-baserte da, så ja. Men veldig, veldig kjekt å ha deg med her. Jeg nevnte jo at du har mange navn. Du er blant annet kjent som Aftengeir, Redaktørgeir, RA-geir kanskje, Viking Oslo-geir, Judas-geir. Er det noen jeg har glemt her? Nei, jeg ble vel døpt i Aftenbladet for Geir, Judas, Vidkun, Iskariot, Søndland eller noe sånt, etter jeg skiftet beite da, og skulle bli konkurrenten til Aftenbladet. For de som er glad i Viking, så har de gjerne følt deg litt, sett hva du har skrevet i Aftenbladet, men du har jo også vært en profilert supporter, kan man vel si, da, i Viking Oslo, men litt ekstra i vinden etter at du nå har byttet jobb, det er lov å si. Ja, jeg prøver jo å være ambassadør for RA Stavanger, den splitter nye avisen som kommer fra med 1. oktober, så absolutt, og takk til Aftenbladet for at de ga meg 6 sider i aviser med gratis reklame. Ja, det er jo fint, det skulle kanskje bare mangle, for du har hatt noen år med trotjeneste da, 10 år i Oslo og litt i Stavanger før det i Aftenbladet. Ja, 10 år i Oslo, og det var 10 kjekke år, og på privaten, der vi fikk dratt i gang Viking Oslo, da, som har vært en helt sinnssyk reise å være med på. Ja, og nå har du rett og slett meldt deg ut. Jeg vet ikke, man trenger vel ikke sånn sett offisielt melde seg ut av Viking Oslo, men du er litt utmeldt på et vis nå. Ja, Viking Oslo har jo ikke medlemsregister. Nei. Det er bare hvis du, det er litt hva du identifiserer deg, eller hva du mener selv, om du er med eller ikke. Men jeg har forlatt de chattene som jeg skal forlate, og jeg har sagt farvel til gjengen da, så nå har jeg liksom tatt av supporterhatten og på med redaktørhatten. Ja, men fortsatt supporter, det blir bare på en litt annen måte. Jeg klarer jo ikke å fjerne på en måte historikken min og det livet jeg har levd. Så jeg har jo vært på en måte gått på stadion siden jeg var bitteliten, så vil jo alltid være en viking inni der. Ja, det tror jeg på. Bare for å ta litt av din liksom, historie knyttet til Viking. Du var jo med å grunnla Viking Oslo. Ja, stemmer. Og det er vel, er det 9 år siden nå? Så det var i 2015, før første serien, det borte mot Mjøndalen. Ja. Var det. Så da var det var helt tilfeldig. Vi samlet seg hjemme hos Mimir Kristiansson, og så traff vi noen på Barongen på vei ut til Mjøndalen, og så det her var kjekt. Det må vi gjøre igjen. Vi trenger en pub, vi trenger et navn,
lenge Facebook-gruppa, og så fant vi en litt større pub, traf Algar, og så kom det stadig nye folk til, så bare balte det på seg. Plutselig var det 800-900, og 900 mann så Vålerenga Viking i stedet for rett over 100, sånn som det var gjerne i gamle dager. Mm. Så det har vært helt vanvittig kjekt å få være med på. Ja, det høres veldig bra ut. Du er også, hvis jeg husker riktig, det er du som har lagd Zlatko Tripic-sangen. Ja, jeg hadde hovedpenn på den, ja. Ja. Den er jo spilt inn, og er vel en av de som er lettest å være med på for langsiden også, vil jeg si nå. Ja, den satt skikkelig. Mm. Den ble lansert borte med Jerv Viking. Det var første gangen den, jeg sto på et bord eller et eller annet på en pub der for kampen, og lærte de tilreisende hvordan den skulle tas, og den satt skikkelig, og det var jo helt sinnssykt øyeblikk i cupfinalen i 2019, da 20 000 bare synge Zlatko Tripic-sangen av full hals. Det var ellevilt. Det er veldig kult da. Og så er det jo sånn at det er noen som har visst, jeg husker ikke om jeg sa det liksom på tidligere episode, men uansett noen som har visst at du skulle være med i denne episoden da, og da har vi fått et anonymt tips om at du tidligere har kvernet og kanskje pitchet en idé om en slags sånn retro-viking-drakt. Er det riktig, eller? Ja, du har gode kilder. Ja, ja, for så vidt. Det kan jeg vel bekrefte på direkten, eller hva det heter dette. Ja, for det er jo, de fleste vet jo det som hører på Vikingpodden, at det ble lansert en sånn retro-drakt, og det har du pitchet til Viking. Ja, jeg var på stranda i Kroatia i sommeren i fjor, og da sendte jeg mail til han som styrer med dette her i Viking, og la være noen bilder av Olav Viking, og foreslo hva drakt de burde lage. Så et år senere kom jo akkurat den drakten. Så det, ja, var litt, ser, det var litt stilig. Den ser veldig lik ut som det er et veldig ikonisk bilde som mange har sett, med Olav Viking i horisontal posisjon, og ja, har denne drakten som, for meg i hvert fall på avstand, ser klist lik ut som det de har lagt nå. Ja, ja. Men jeg skal ikke ta, altså jeg må ta forbehold, kan godt en andre og har pitchet inn akkurat det samme. Ja. Men du har i hvert fall fått en tusen takk for ideen drakt i posten av Viking. Nei da, det har jeg ikke. Nei. Så har du fått ikke en sånn drakt i det hele tatt? Nei. Det har ikke jeg heller, nemlig. Jeg vurderte det, men som sagt, supportergeir er ferdig nå, det er redaktørgeir som gjelder, så jeg trengte egentlig ikke den. Jeg får ikke brukt det alle disse vikingdraktene lenger. Nei. Men er det virkelig sånn da, som redaktør for en lokalavis, at man på en måte må ta av seg bokstavlig talt? Og hvis du skal dekke Viking, nå er det kanskje ikke det som blir din primære rolle som redaktør, men hvis du i en ferie, fordi dere ikke er så mange mann i restauranter, må på stadion, da er det liksom, du kan ikke ha skjerf på deg en gang. Nei, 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 det ble, synes jeg ble helt feil. Ja. Jeg skal gjerne på lederplass som så var jeg, hylle Viking, men også slakte Viking og kanskje avsløre ting. Ja. Og det trengs. Jeg synes det blir helt feil å... Ja, sant, for man skal ha den... Du kommer jo ikke til å på en måte være... Lokalavisen dekker jo Viking mer enn han dekker Tromsø, men det er vel noe av det som folk har reagert på, kanskje litt med Aftenbladet også, at Aftenbladet, de tar ikke lett på Viking når Viskeeper for eksempel flytter stengene, og det kommer kanskje ikke her Stavanger heller til å gjøre. Neida, det er gjerne en misforståelse med at lokalpressen skal heie på hjemmelaget sitt. Men det gjør de jo. Men vi skal jo ha en kritisk distanse selvfølgelig. Det er bra for Aftenbladet, og det er bra for Stavanger om Viking gjør det bra, for det betyr så mye for byen. Men vi er ikke supportermagasinet eller klubbmagasinet, programbladet til Viking. Vi skal ha den der sunne distansen, og i hvert fall strebe etter det, så god objektivitet som overhovedet mulig. Men er det sånn at jeg burde bare sende deg hjem? For at her skal man holde med Viking for å være gjest i Viking. Jeg har ikke signert på noe, her skal du holde med Viking, men jeg kan jo nesten alle supportersangerne, så jeg... Ja. Det er vel ganske lett å tenke seg til hvem jeg håper skulle vinne denne kampen. Ja, jeg tror vi lar det passere greit, og så er det en fin kanskje påminner for oss alle, så får man
i en annen podcast kanskje lære litt om, om pressens rolle, og hva det vil for eksempel være, si å være et redaktørstyrt medium versus en podcast, for det er litt vidt forskjellig. Og det stemmer. Ja, og det kan man nok merke, kanskje litt på Vikingpodden, men i alle fall på en del andre podcaster, blant annet som driver med, som bryr seg om fotball. Hva synes du om, om årets sesong? Nå, Geir, du skal slippe, du har ikke vært her siden 2021, men du skal slippe å ta 2022 og 2023, men hva synes du om 2024 til nå? Nei, poengmessig har det jo vært ganske så bra. Låget på andre plass der, og det har sett skikkelig godt ut. I hvert fall sånn, i det vi har fått ut i poeng, det har jo kladdet en del, synes jeg. Sitter med litt den følelsen at vi har ikke hatt lenge nok perioder der alt klaffer på en måte. Nå synes Viking å være inne i en litt sånn tøff periode. Irriterende at vi slipper, at Viking slipper Brann inn på, Rosenborg inn på. Blir det nok en høst der Viking kaster vekk de gode forutsetningene de har lagt så langt i sesongen. Morten og Betty har jo gjort en kjempejobb, men jeg er ikke sikker på at de tåler enda en skikkelig tung høst. Det sliter veldig på supporterhjertene, disse nedturene. Så de har selvfølgelig en god del å gå på kontoene til Vikingfansen, men de kan ikke slippe seg for lengt ned på noe Viking utover høsten. Nei, jeg sitter jo med en følelse av at en av grunnene til at det ikke kommer like mange på stadion, kanskje, som man kunne forvente, er noe med det at, ok, resultatene er gode, men det er noe med, hva skal jeg si, spillet som ikke, det ser liksom ikke, ja, det er liksom ikke, det er ikke til 6 på terningen, liksom på det jevne, og kanskje ikke alltid til 5 heller, men man får noe skvist ut, det er nok resultater til å ligge der oppe i topp 4, og skulle gjerne også sett at de fant flyten, og nå skal vi ikke forskutere dagens kamp, men jeg synes jo vi ser prov på hvorfor vi er et godt lag, og at vi nå etter hvert klarer å spille ut til tider da noen lag som ligger relativt dypt, som Fredrikstad gjør i dag, trebekslinja, noe vi har slitt med, men samtidig så er det litt lite sting i avslutningene, og man får kanskje ikke kombinert det fine spillet med de deilige avslutningene som går inn, så det er noe litt uforløst som jeg håper at kommer nå utover høsten. Og med det så glir vi over i å prate om dagens kamp, som er hovedtemaet. Og vi begynner jo, som vi pleier å gjøre da i Vikingpodden, med å snakke om inngangen til dagens kamp. Før vi gjør det, så vil jeg bare takke de som sponsorer denne episoden, som er som de 20 et eller annet tidligere episodene. Tusen takk igjen til Lura Billakering og ProPaint Billakering på Hinna. Trofast sponsor altså der i et titals episoder. Det setter vi veldig pris på. Og så, inngangen til kampen her, Geir. Det er jo et lag som aldri har spilt sammen før. Nei, veldig mye endringer, og om det ikke var nok liksom etter Bell og Slakko og Edvin Øysbø manglet, så ble jo Aril Øysbø skadet. Så veldig krevende inngang til kampen for Viking. Jeg prøver ikke å gjøre dette her og hive inn en bong mot Viking, men denne gangen var jeg så sikker på at dette kom til å gå ut skogen for Vikings del. Det ble en symbolsk sum på Fredrikstad-seier, og dessverre for Viking så ble det så akkurat så tøft som forventet, selv om faktisk, dette er en kamp som Viking kan vinne om ting går litt annerledes, spesielt i første omgang. Ja, enig i det. Jeg innleder jo med å si her at Fredrikstad er både dyktige og heldige i de øyeblikkene som teller som mest. Men bare for å ta det først da, gjør du det med god samvittighet å sette penger på noe annet enn Viking i en Viking-kamp? Ja, for så vidt. Det gjør jeg.
det passer kanskje ekstra godt når du skal ha den kritiske distansen og slenge på noen kroner mot Viking, holdt de på seg. Nei, jeg synes det var, forutsetningene var så tøffe for Viking. Det er gjerne de tre formspillerne, Edvin Øysbø, Slakko og Joe Bell, som mangler i dag, og Arel Øysbø er jo en rutinert keeper. Det skal vi sikkert komme tilbake til Magnus Rugler er. Og det han gjorde i dag, kjempetalent. Det er noen ting han kan kanskje gjøre annerledes også. Så totalen var at jeg så at alt lå til rette for en Fredrikstad-seier. Ja, synes jo kampen begynner sånn relativt ta og føle på. Og så er det Fredrikstad som får et lite trykk, og vi slipper de dessverre til noen dødballer, og da går det bare 14 minutter, så ligger ballen i mål. Ja. Han gjør det. Og der, altså, det er et par detaljer der som er verdt å merke seg. Den ene er jo, hvis vi isolerer det til duellen med Stensnes, som står i ro, to bein, mens motstanderen kommer i høy fart, går opp med ett bein. Ja. Da har han kjempestor sjanse til å vinne den duellen, og det er jo det han gjør. Den andre detaljen er at du kan se på reprisen at Magnus Rugler vurderer i et mikrosekund å gå ut og opp av den ballen. Den er ganske nær den ballen. Det er rett foran hans zone. Ikke så veldig fristende når det kommer et godstog i 100 mot den. Det kommer til å gjøre vondt, for keeper går jo der. Men det er faktisk mulig for Re å gå ut der og bokse eller håndtere den situasjonen der. Og han har faktisk høyden og fysikken til det. Men det ville gjort vondt. Ja, han har jo rekkevidden med sine 1,98, var det vel kommentator sa, og det stemmer sikkert. I tillegg her, da ser du opp, du er inne på dette med en fot og to fot, og det er vel noe av ulempen også med dette. Viking har et sånn hybridforsvar der Stensnes her, du har et zoneansvar, men det er klart at det begrenser hvor lang fart man kan ta for å beskytte sin zone, både for å klare å være til stede, men også det er jo mye mer bane å springe på da, for angripende lag her, og det er jo en av grunnene til at mange velger et rent mann-til-mann-forsvar på corneret, men det gjør altså ikke Viking. De har en sånn hybrid der den mannen som i dette tilfellet dekker Falofal, det er jo Jan-Erik Døland-Le, og det har man sett før også, at kortere spillere, de skal ha denne mannsmarkeringen, mens de høye spillerne, for eksempel stopperne, de skal ha zone og forsvare. Og det har man sett at ikke lykkes tidligere, blant annet 3-3-kampen mot HamKam, slapp vi vel inn et par sånne mål, og i dag er det nok et eksempel, så nå har vi ikke rukket det før vi går til innspilling og ser på en måte hvor dårlige er vi egentlig på defensiv dødball, og hvor godt fungerer dette hybridforsvaret, men jeg tror svaret er at det fungerer ikke spesielt bra. Det er min feeling på det, så nok et prov på det dessverre da, med å slippe inn her, så er jo en annen ting at dette skulle jo ikke vært corner. Det er vel riktig? Nei, det skulle ikke det. Reprisen viser det ganske tydelig. Så det var en av flere ting som gikk feil vei, rent sånn dommermessig for Viking, spesielt for pause. Ja, uheldig for Viking og heldig for Fredrikstad, og jeg var jo klar til å ha overskriften liksom Viking bortdømt i Fredrikstad. Men ja, sånn som summen ble, så er det vel mye vi kan skylde på oss selv også da, her, det er ikke bare dommer. Men det er noen situasjoner her da i første omgang, det er klart vi har noen skudd gjennom omgangen, som går typ sånn rett på keeper, noen fine prestasjoner, Kristiansen, Svensen, og så videre. Ikke ja, så skarpt og spist som vi ønsker, og derfor blir vi vel sittende og diskutere litt forskjellige sånne straffesituasjoner. Ja, altså, Haugen blir holdt. Haugen er foran. Det er nok til å sette Haugen ut av spill. Forsvareren til Fredrikstad slipper nok akkurat i de mikrosekundene som gjør at du kan egentlig dømme begge deler i den situasjonen. Egentlig er straffe, så Viking er snutt for å straffe der. Det er det 19. minutt, ja. Ja, så er det nok en gang som ble snutt i de 32. minuttet, da Voledzi
gjør seg større og løfter armen. Jeg vet ikke om det går an å se på kamera her, men løfter opp armen og gjør seg større, og klarer å redde skuddet på den måten. Ja, den er klink for meg, altså, det må jeg si. Jeg klarer ikke å forstå hvis ikke det er straffe. Du gjør deg større, som du sier, sett ut armen. For det er jo med vilje. Det er ikke sånn at han er uheldig, han står sånn eller naturlig posisjon. Så at den ikke tas, nei, den mener jeg, den er såpass klink at både dommer og VAR skal ta det. Når vi har VAR, så må jo VAR gå inn og ta det greiene, men det... Ja, og det hadde vært så greit. Tenk for, altså, VAR er ute i hardt vær i Norge. Det har ikke legitimitet blant veldig mange, spesielt de hoppende og syngende supporterne spesielt. Tenk hva det kunne gjort med legitimiteten, forståelsen for VAR, dersom man hadde hørt kommunikasjonen som skjedde i dommerteamet på de situasjonene der. Ja. For hvorfor i alle dager blir ikke det her en VAR-sjekk av de situasjonene der? Ja, for det og hvis det var en VAR-sjekk, så må det i hvert fall varsle oss om det, om hva de har gjort. Nå fremstår det bare veldig merkelig. Ja, det gjør absolutt det, og det... Nei, det blir jo en joke, og det kommer vi tilbake til, for det er jo sånn regelen har blitt, og tydeligvis det er 3 forseelser straffe. Så hvis du får 3 halve straffer, så får du 1 til slutt, og det lønte seg jo ikke for Viking i dag. Før vi får denne første straffe, og så annullert straffe, så skårer jo selvfølgelig Fredrikstad igjen da. Og da er det Stray Molde som til slutt sette ballen i mål, for pirka den inn fra kort hold i det 42. minutt. Det var litt sånn flipper-tilnærming der i situasjonen. Han er hakket kjappere, hakket smartere. Det er faktisk en ganske bra scoring det der. Det er han Vevertene loader og skal til å klarere, og så kommer det et tår der. Så han ble rett og slett outsmarta, og han var litt kjappere Stray Molde der. Og der kunne jo Stensnes tape vel en duell eller bomme på et forsøk på klarering når ballen blir lempet inn i feltet, så nei, det er leit, og det var Vevatne dessverre. Jeg synes egentlig han hadde en helt grei kamp, men dårlig i et par nøkkelsituasjoner. Dessverre. 4 minutter senere så kommer jo denne situasjonen da, der Viking får straffe. Simon som hopper inn foran Metcalf og ser veldig, du bruker vel ordet rutinert om ja, han er det er rutinert mot urutinert, bare skulle tro det, altså det er Metcalf her som er den urutinerte som sjanse på å prøve å klarere, og så er det Simon Kvegeskog som er den rutinerte som hopper inn og kommer seg i posisjon til å bli tatt der. Sånn ser det ut første gangen jeg ser det. Når jeg får reprisen etter hva går inn der, jeg kan ikke se noen kontakt. Og den forsvarstalen han holder Kvigeskog. Ja, etterpå, den er ikke den mest overbevisende. Jeg føler der er kontakt, så jeg tror faktisk det der er riktig av dommer, altså. Det som er litt synd, synes jeg, at i hvert fall jeg har til nå bare sett en vinkel, og det er jo en sånn veldig langt borte fra vinkel. Og der ser det jo også ut som det ikke er noe kontakt. Så kjedelig, fordi at jeg mener de andre, i hvert fall den hensen, er liksom den klareste som jeg ser da, burde blitt gitt. Så her har vi de ikke med oss, og det, ja, nei. Ja, og Viking hadde fortjent faktisk et bedre utgangspunkt i annen omgang, etter spill og sjanser utvik fra den første omgangen, og fått 2-1 der inn i pausen, gir jo en helt annen dynamikk i kampen. Så det er nok av gode sjanser til Viking til at de i hvert fall skulle hatt et mål. 100%. Viking gjør jo da noen endringer før vi går ut i andre omgangen her. Herman Haugen har pådatt seg gult kort blant annet, ikke en kjempe omgang av han og Hampus Findell, og litt sånn, ja, litt under par, synes jeg, litt usynlig, noen dårlige involveringer,
men kanskje helt ok. Men vi trenger mer enn helt ok, og da får vi Henrik Heggheim inn og Lars-Jørgen Salvesen. Salvesen også da på benk fra start etter en litt sånn halvveis skadet og dårlig treningsuke. Så han holder vel tydeligvis en omgang da, når han kommer inn. Så ja, det er endringene som skjer der, men det er jo Fredrikstad som i hvert fall igjen da først får hull på bullen, og denne gangen er ikke Vevatnet bare hakket for treg med å klarere, han blir lurt, det er Geir. Ja, han blir det. Det start, altså det er jo en kontring som tar hele målet, sånn, så i hvert fall jeg husker det. Det er Salvesen som spiller tvers over, ikke sant? Mhm. Det er hans feil, eller vi mister ballen høyt i banen. Ja, mister ballen høyt, tvers over, høyt oppe. Fredrikstad plukker opp, men så kommer det en nøkkelduell med Jenny, som hvis han hadde hatt litt mer og bedre fysikk, Jenny, så er den sjansen stoppet der. Dessverre så tar vi Jenny den duellen, og så er det 100% full tempo, kontering, fare, Viking faller tilbake, Vevatnet er for tett på Langås der. Og Stensnes, inni der, i midten. Ja, inni midten, og dermed så har han veldig mye å rette opp i når Sørløk får ballen der, som gjør sannsynligvis da at Vevatnet kommer inn for stor fart. Ja, for han Sørløk går bredt, Vevatnet legger seg for smalt og tett på våre stoppere, sånn at han må hente inn igjen mye av det rommet da, som Sørløk har løpt ut i. Mm. Og da er det, ja, som du sier, da... Da ligger alt til rette for en krøyfinter, hvis vi kan kalle det det. Ja. Så G-kreftene til Vevatnet blir sin største fiende der. Mm. Så da er jo han ferdig, og veldig flott gjort, altså. Så det er flere irriterende feil der fra et vikingperspektiv i den situasjonen. Og det er litt kjedelig, for dette er kanskje den mest dominerende vikingperioden i hele kampen, egentlig. Viking hadde jo noe i første omgang, men det er Viking som går ut i, kanskje ikke ut i 100 da, men styrer alt i begynnelsen på andre omgang, og så er det en fin kontering. Og ja, det er jo flere feil her, sånn er det jo ofte når man slipper inn mål. Du nevner Janni, og du nevner Vevatnet, men også denne tversoverpassningen til Lars-Jørgen Salvesen er jo helt forferdelig, og han dessverre var veldig off når han kom i gang her i andre omgang, og spilte seg heldigvis opp da. Men nei, det er så unødvendig, det tar jo hele piften ut av den gode vikingstarten på andre omgang her, så veldig veldig kjipt, det var det. Så går det jo bare 3 minutter igjen, og så tror i hvert fall jeg at Jeppe Skjær på Fredrikstad er i en veldig klar offside. Det er tungt flagg, han putter til slutt ballen i mål, Jeppe Skjær, men så ser vi dessverre reprisen, og da tenker jeg, å nei, nå er det 4-0, faktisk. Men ja, hvordan så du den, Geir, offside? Ja, jeg skjønner ikke, når de fryser bildet der, så skjønner jeg ikke at de ender opp på offside. Mm. Jeg synes faktisk det der ser ut som en onside. Men umulig å videre fra sofaen, og ikke sikkert for de som var på tribunen. Ja. Hvor er strekene? Lager de disse strekene i det hele tatt? Hva regler er det de praktiserer denne uke? Og, er det noen sånne tjukke streker ut og går? Er det noe, skal de... Ja, så ja. Får jeg opplyst at det skal ha vært gjort en endring her, da. Det er mulig jeg har blitt opplyst om dette før, det husker jeg ikke, men at liksom nå ved marginale offside og onside avgjørelser, så skal den opprinnelige beslutningen støttes, og at dette da kan handle om sånn, hvilken frame pauser du det i, men nei, for meg så, og da blir det spørsmålet, hva er marginalt, er det noen som har regnet på dette kanskje, det får vi håpe de har, hvilken frame du stopper den i, hvor mange centimeter utgjør det, og så videre, men når jeg så den i reprise, så var jeg sikker på det skulle bli mål, men tydeligvis ikke. Ja, det høres ut som en veldig tåbelig regel, spør du meg, det burde vært ren matte og forsiktig da. Ja, jeg klarer ikke heller å se at akkurat den skulle være så vanskelig, og det føles rart også å sitte og
på en måte forsvarer at, med, at ja, Fredrikstad blir fratatt et mål. Men ja, det er nå kanskje en liten stemme inn i denne VAR-debatten, for at det, det oppleves rart. Det gjør det. Så, ja. Ja, VAR kom ikke godt ut av denne kampen heller. Nei, det er kanskje for, med vikinger en av de kampene som er det beste eksempelet på at det blir en liten, liten parodi. Ja, så utover i andre omgangen da, så, så synes jeg jo at kommentator for TV 2 på en måte oppsummerer det greit med at Viking blir veldig forutsigbare, prøver å tre seg inn gjennom midten mye, men en periode der så ser det i alle fall ut som at de er nær ved å lykkes, fordi det tres inn i midten, og så er det noen puslete avslutninger, ja, Svensen skyter rett på keeper, og det er noen, ja, Dølan Le har skudd, og husker ikke alt som skjer, men det ser ut som det kan bli noe. Men så på en måte, en eller annen gang i, på 70-tallet, et eller annet, 70 et eller annet spilte minutt, så prøver de fortsatt å tre seg gjennom midten. Forskjellen er bare nå at på en måte man kommer ikke til noen avslutninger da. Så, ja, det er... Ja, og så, det er ikke for å være stygge med Lars-Jørgen Salvesen, men han har heldigvis å få med seg både scoring og assist fra denne kampen, men det innhoppet hans, utover de involveringene, føyer seg inn i rekken av, av dessverre mange kamper for Viking der han rett og slett underpresterer. Det ser ut som at han tenker at denne situasjonen her, kommer til å gå åt skogen. Et eksempel er jo den der, det innlegget han får inn i boksen, et veldig bra innlegg han får da midt på pannen sin, lukker han øynene og så heter, altså, i hvert fall en håpløs heading. Han burde vært bedre med mann i rygg. Han burde vært bedre til ganske mye. Det er helt fair at han starter på benken for tiden. Han klarer ikke å komme seg til de sjansene som Kristiansen kommer til. Og hvis Viking skal ha ambisjoner om sølv og etter hvert gull, så er de nødt til å ha en langt bedre Salvesen, en brand som kan ha finne på benken for eksempel, sant? Mm. Det sier jo litt. Ja, og det er vel sånn at Salvesen kan slumpe til og score et mål, og det kan vel Kristiansen også, selv om han gjør det vel kanskje enda sjeldnere sånn per minutt, men han ser nå i hvert fall litt bedre ut i det oppbyggende spillet og spiller seg til noen sjanser og skudd, selv om han, ja, Kristiansen har noe å gå på, men han vil jo også si har vært uheldig. Han har vel et par i metallet i de siste 2-3 kampene, hvis jeg husker riktig, og i dag så blir det vel litt mye rett på. Ja, da, men det er ikke mye, mange knep som skal til at de sitter for Kristiansen. Den primære forskjellen er jo at han er veldig god og bevegelig og kommer til sjansene i større grad enn Salvesen. Og det fremstår som en større tro fra Kristiansen, mens Salvesen dessverre virker som tenker litt for mye. Mm. Og det kan jo være et problem i seg selv. Av og til, ikke tenk, da kommer du langt på en fotballbane. Ja, vi får håpe at det løsner både for den ene og den andre etter hvert. Vi kan gjøre noen bytter her da, midt i omgangen. I det 65. minutt så kommer Niklas Fuglestad inn for Christian Kappes, og da forskyves det litt. For Fuglestad, han spiller jo da kant på høyre siden, og så er det i det 77. minutt så kommer Jakob Segerdal Hansen inn og Kristoffer Løkberg, og da går nevnte Peter Kristiansen ut, og det gjør også Jan-Erik Døland Le. Så da markeres det jo litt, og etter dette så spiller vel Sander Svensen anker. Jeg tenkte det var Segerdal Hansen som skulle gjøre det. Det viser kanskje litt om min uvitenhet, hva vet vel jeg vet ikke helt rollen han har hatt på andre lag og så videre, men Svensen i hvert fall er i en rolle der som han ikke har så veldig ofte, og Løkberg også da inn på indre løper med ja, med Niklas Fuglestad på den ene kanten, og hvem er det da som er igjen på den andre kanten? Nå blir jeg litt usikker her. Det går litt i ball for meg. Kvieg Skog, han spiller jo fortsatt. Ja, jeg synes faktisk det funker ganske
bra med de greper med Løkberg og Svensen, altså. Ja, men ta grep om kampen igjen etter dette, vil jeg si. Ja, han er rappfota Svensen, og god i nærteknikken, og så jeg synes han gjør det fint inn i midten der, og Løkberg også har faktisk et innhopp å være stolt av. Mm. Absolutt, det er jo ganske så total vikingdominans de siste, ja, 10-15 pluss tillegg. Noen, ja, halvsjanser, Langås har en på corner som sklir av hodet, men minuttet etter dette her så får jo Salvesen sin målgivende, men en ball til Kvigeskog som er langt fra ferdigskåret, der han virkelig tryller. Ja, altså, det Kvigeskog, altså, det er jo det er magi den holder på med der. Hvis jeg, med far for at jeg blander de to målene, så han gjør den der greia i en det er da han drar seg forbi, er det ikke det? Ja, det er da han ser ut som han feiker vel at han skal skyte med høyre, yes, og innover. Mm. Og han gjør det med en tung og ekte og god og kjapp kroppsfinta. Mm. Det er altså så lekkert utført det å vise at han er en 100% tofots spiller, sånn ser det i hvert fall ut i den situasjonen der. Så det er fryktelig bra gjort av Simon da. Ja, så har vi etter dette også noen halvsjanser. Salvesen blant annet, den som er vel rett på keeper, men det er ganske sånn fra kloss hold litt en corner. Svensen har et skudd på keeper, og så går ballen der fra Langås, som slår opp igjen på Kvia igjen da, og her velger han innlegg. Ja, og det er en kjempe detalj. Det går altså så fort. Han demper ballen på låret, og nærmest i en og samme bevegelse drar seg videre og gjør det rette valget. Legger han foran mål til Salvesen. Nok en fantastisk prestasjon av Kvigeskog. Ja, 100%. Det er ja, veldig bra, Kvia. Og kjekt for Salvesen at han får hodet på den. Så da er det 3-2. Etter dette så fortsetter jo Viking og Mala med noen sånne kontringsmuligheter for Fredrikstad, som vel ikke blir det helt store, men det ebber jo ut i at vi ikke har vel ingen kjempestore sjanser etter dette målet. Nei, altså det er jo noe, Fuglestad er jo involvert en del, Heggheim også synes jeg han er bra brenn opp, synes jeg med Fuglestad har jo noen anledninger til å legge inn. Så med litt mer alltid på seg rutine og smartness og presisjon, så kan det bli enda farligere der. Det ble jo litt Texas når Rugland Re er oppe der på corner, og Fredrikstad vinner ballen og springer mot åpent mål. Og så er det jo veldig irriterende for Vikingsdelen, og dommeren bare blåser nesten klink på 5 minutter der etter folk har låget nede med kramper og greier, altså fyller ikke med på klokka, eller hva? Ja, jeg må stille spørsmålet til alle som hører på, hvis noen kan forklare hvorfor det er sånn at i tilleggstid, og hvis du setter deg ned med kramper og sitter nede i et halvt minutt, eller det går et minutt, jeg vet ikke hvorfor det da ikke skal legges til igjen. Jeg klarer ikke å forstå det med min beste vilje. Jeg skjønner jo også kanskje at hvis det effektiv spilletid i en omgang kun er 35 minutter, så legges det ikke alltid til 10 minutter. Jeg klarer å forstå det på en måte, fordi at det er vel bakt inn noe at det tar litt tid å ta et kast, og det er bakt inn på en måte at hvis en omgang har ingen unaturlige stopp i spillet, men det er litt kast og frispark, ok, så er tilleggstiden kanskje 0 minutter i teorien. Det kan godt være, dette kan ikke jeg. Men når det da er lagt til 5 minutter, og noen etter 2 minutter av tilleggstiden setter seg ned og bare sløser tid, at det fortsatt blåses på 5 minutter, det oppfordrer jo bare til å gjøre det på den måten. Ja, du belønner en fair play, så det er ja, det er veldig provoserende for vikingsupportere og alle som heier på rettferdighet i fotball. Ja, det vil jeg si. Vi skal snakke litt om børs, men før vi gjør det, vil du ta noe på tunge flagg, Geir? Det er vel en relativt sånn parentes i denne kampen, men
kanskje en større greie. Ja, det irriterte meg jo ganske tidlig i første omgang der, det er så klart, det er vel Steinsnes, tror jeg, som du har sett på en løpetur, hvis jeg ikke husker helt feil, der det er åpenbart at det er fra første sekund at dette her er Fredrikstad i offside, tung flagg, du må spille situasjonen helt ut, med den skaderisikoen det er for forsvareren som må jakte på angriperen. Så det er vel oppfordring til dommerstanden og de som lager disse reglene, at kan vi få litt mer lette flagg inn i fotballen. Ja, det har sett meningsløst ut, ja, i hvert fall minst en gang i dag, og ved flere anledninger tidligere. Børsen til Vikingpodden, da, den har vi begge satt i fellesskap. Det er jo fint og god øving for deg, for når du blir redaktør, så blir vel det en av de viktigste jobbene dine, er å sette en vikingbørs hver uke. Ja. 78% av stillingen er børs, ja. Ja. Så det er fint. Men det var en stund siden du hadde gjort det sist, sa du. Ja da, jeg skrev jo om Viking før for Aftenbladet, back in the days, det var jo det som var planen, jeg skulle bli sportsjournalist, ikke sant? Litt ut av trening med dette med børssetting, så jeg merket det var utfordrende, men jeg tror vi har landet på noe sånn noenlunde greit, og så kan jeg jo bare si at jeg har jo irritert meg fra tid til annen over børsen i Vikingpodden av og til, som har vært ikke alltid helt on point, hvis det er lov å si. Er det bare at han er generelt dårlig, eller er det at han er for snill eller for streng? Nei, det kan være begge deler. Altså, jeg var sånn rett og slett uenig med vektinger, men vi trenger ikke... Nei. Du trenger ikke ødelegge en god stemning som var her. Nei, jeg kjente på det nå at nå... ja, nei, det var, jeg hadde begynt å komme meg litt igjen etter kampen, men etter den sylskarpe kritikken der, så begynte jeg å grave meg ned, og jeg skal prøve å løfte meg ut av det hålet. Men ja, i dag da, så er det... hva skal jeg si? Det jo, ligger jo an til at ingen skal få høyere enn 5 der i stund. Rugland Reda for å begynne bak oss, slippe inn 3. Du mente han kanskje kunne prøvde å bokse ballen på 1-0. De andre målene er han vel rimelig sjansløs på. Ja, jeg sitter igjen med at det er egentlig bare den første situasjonen som det går an for han å gjøre noe med. Veldig mange keepere ville gjort akkurat det samme, blitt stående der. Men hvis han er... Jeg tror det går an å lære noe av foran oppi der. Og så for min del så lander han på en femmer, fordi han er veldig trygg og rolig med ballen i beina. Mm. Jeg husker jo det er en av de første kampene jeg så han for Viking. Var vel en treningskamp på stadion. Kjører han krøyfint da, liksom, inn i egen boks. Og det, sånne ting sprer trygghet. Og Viking trenger jo en spillende keeper, så det er absolutt en fordel for han. Ja, Haugen kan ta han litt rast for en 4 på børsen, Rugland Re for da 5. Haugen er jo en OK-back, en OK-back å ha på benken, synes jeg, men ikke så mye mer enn det, og viser vel det også i dag. Spesielt det som sitter igjen er jo sleivtreff i første omgang, der han er spilt opp på en skuddmulighet fra ganske nært hold, der han bare sleiver ballen av foten når den sklir ut til utspill. Ja, kamp på det jevne for han med en liten minus. Langås får en 4 på børsen, han var du litt kritisk til, Geir. Ja, han er heldig på overtid at ikke han er direkte skyld i et fjerde mål til Fredrikstad. Jeg legger også merke til at det som Ståle Solbakken blant annet savner er presisjon i oppspill og bakfra. Den er ikke på plass, så en kan forvente mer av en landslagsstopper enn det Langås får til i dag. Han blir også dratt av inn i boks der Rugland Re opp med en veldig fin redning i første.
Så det er ikke den beste kampen Langås har levert i Viking. Nei, og stoppe Marker Stensnes er jo involvert med negativt fortegn i et par situasjoner som allerede har diskutert, nøkkelsituasjoner som ender i mål, uten at han nødvendigvis er den som er alene skyld i det. Men han får jo en sekser på børsen og har en veldig god kamp, synes jeg, ser veldig bra ut, og salgsobjekt fordi han ser for bra ut for nivået innimellom. Fart i dag også har han. Han ser jo mye raskere ut enn han noen gang har gjort. Så... Ja, fysikken ser ut til å være på et veldig bra sted. Jeg lurer på meg, hadde han bare en femmer. Jeg synes det er kanskje litt velraust å gi han en sekser, men det er ikke sånn. Det er ikke krise å gi han det. Altså, du ser at han... Han er, om ikke Brekalo-nivå, så er han et hakk opp, altså, bak der. Ja, og fin distribusjon av ballen. Vevatnet synes jeg egentlig spiller seg opp og er positivt involvert i mye, men han trekkes for dessverre for disse nøkkelsituasjonene og ender på en treer. Så er det på midtbanen, Findell, Dølandle, Kappis, alle på fire. Han har jo vært... Innom de Kappes synes jeg også er ganske usynlig, noen fine detaljer, men ingen av de klarer liksom ta tak i midtbanen. Nei, altså var det jo Kappes, det var situasjonen før han ble tatt av, da mistet han ballen på vei opp, prøver å drille, så vidt jeg husker, så ble han bare stående. Oppgitt, sant? Tenk for et negativt signal det er, at en spiller bare mister ballen og gidder ikke å springe hjem igjen. Det tar all for lang tid før han er tilbake. Og så blir han jo tatt rett av banen etterpå. Men de der nykkene der, det er veldig farlig å ha i et lag. Så der bør de ta en runde med ham på kamera. Så. Absolutt. Svensen er jo involvert mye med positivt fortegn, synes jeg, og løsner vel en bråte med skudd i dag uten at det blir farlig. Han får fem på børsen, litt manglende presisjon, og ja, hadde du noe å utsette på han, Geir? Nei, altså, Svensen er, han er frisk, altså. Det er litt sånn vanskelig... Og hvordan setter du en børs på både han og Kristiansen, som begge de to klarer å komme til flere gode sjanser, sant? Det er jo pluss, men så er det jo like mye minus at de får ikke omsatte til mål. Men jeg synes det er en positiv kamp av Sander Svensen å dra litt med seg den godformen han har hatt nå i Viking- den siste tida. Det er vel ikke sånn kjempebra passningssikkerhet for Svensen, noen feil, og ser han treffe på 0 av 5 crosses på statistikken, hva det er, liksom langpassning blir vel det. Samtidig ser han sjanseskapende, og har vel, ja, 7 skudd bare han. Så det sier jo sitt, det er jo lag som går av en bane og har 7 skudd mellom alle de 11 som startet og alle innbytterne, så han er i hvert fall involvert i dag, Sander Svensen, selv om det skorter litt spesielt i avslutningsøyeblikkene. Kristiansen, du nevnte han akkurat, litt det samme, litt mindre involvert kanskje, men fine detaljer før blokkerte skudd og så videre. Kvia også synes jeg, han starter bra, og så er han litt vekke før han er virkelig on fire på slutten og ender opp med en 7-er på børsen og klart banens beste. Ja, altså, det er såpass brutalt i denne fotballbørsverden at med to så gode enkeltprestasjoner som man viser frem med i to målsituasjonene, det må gi mye pluss på børsen. Det er sånn man kan bare kjøre rett inn i YouTube-skrytevideoen, for det var det virkelig høy klasse over. Absolutt. Heggheim får en 5-er på børsen, positivt innhopp for han, mulig han lukter på å skyve Haugen på benken. Ja, jeg synes han har vært såpass frisk offensivt at han fortjener en startplass. Ja,
Og Lars-Jørgen Salvesen, etter en veldig tung start på andre omgangen, får seg et mål og faktisk en assist, selv om det på en måte er såpass soloprestasjoner av Kyrgyzsko at jeg velger personen ikke vektlegger den så veldig. Men han får jo da en firer på børsen. Han får målpoeng, så målpoengen isolert så kunne han lukta på litt høyere, men er jo, det er jo han som starter det ene angrepet som leder til mål, og litt som trekker ned dessverre for Lars-Jørgen. Ja, er det noe mer du vil si om dagens kamp, Dogger? All ære til de som tok turen til Fredrikstad, hørte de godt gjennom TV-ruta, og traff til og med noen på Trafalgar i Oslo i går fra Egersund som skulle ned og se kampen, så all ære til de. Dette var jo litt en sånn kamp der Viking kunne ha vunnet med en annerledes uttelling i første omgang. De blir bortdømt i en del nøkkelsituasjoner. Samtidig så spiller Fredrikstad med en frihet og overskudd og kreativitet som gjør at Viking slipper litt for mye til. Fredrikstad har en overskudd og intensitet, sånn at Viking slipper, ja, vi slipper til for mye fra Fredrikstad, ja. Ja, riktig. Ja, Og det er for mange av vikingspillerne som leverer under pari. Viking produserer jo ganske mye, og du er nødt til å sette flere sjanser, altså. Skal du komme ut med poenget fra denne kampen, så er du ekstra irriterende, liksom den der 6-poengskamp feelingen da som du sitter igjen med etter dette tabet. Ja, det er det, og det er veldig mye som ikke er bra nok, og så er det jo selvfølgelig det er marginer her, ikke sant, og et sterkt dødballag som Fredrikstad som da på en måte får denne corneren de ikke skulle ha hatt, men trenger ikke å gi de flere dødballer enn de allerede får, og det er marginer i disse tingene, men samtidig så skulle vi ønske at vi spilte kamper som var så tydelig mye bedre enn motstanderen, at vi ikke er avhengig av disse marginene. Samtidig må vi ikke huske også, da, det er et skadeskutt vikinglag, det er karantener på de to viktigste spillerne, Joe Bell og Zlatko Trippic, og så er det, altså, jeg har nesten ikke tørt å snakke om det, men vårt kampprogram, det gjenstående kampprogram, er ikke så vanskelig. Det at vi taper 3-2 borte mot Fredrikstad med et litt sånn B-preget mannskap, hvis det er lov å si, det er ikke helt kriseisolert sett. Det er de neste kampene at vi må vise hva vi er lagd av. Og der er det, altså, ja, vi har Lillestrøm, Odd, Sarpsborg, Sandefjord, Kristiansund og Haugesund er i de neste 6 kampene før vi møter Brann. Brann borte er jo selvfølgelig en tøff nøtt, sesongens siste kamp for oss, men klart har du 18 poeng på de 6 neste, mulig det er mye å be om, men klart at der er det skal ikke være mange uer på de kampene før vi begynner å snakke om at det er en forspilt mulighet da, for å si det sånn. Så her, presset ligger nok mer på de neste kampene enn det de gjorde i dag, synes jeg. Så får vi se hvor vi står 1. desember når vi skal spille sesongens siste kamp borte mot Brann. Noe ellers du brenner inne med utenom dagens kamp? Nei, sesongen, altså egentlig, eller, det er liksom, alt er jo i Vikings hender her. Ja. Det kampprogrammet der ser jo meget pent ut for Vikings del. Det, klart Zlatko og Bell ute i tillegg til Edvin Øysbø som har sett fantastisk ut før skaden kom, det betyr mye. Så det var nesten forventet en liten smell i dag, altså. Så med Trippic og Bell tilbake så kan det fort gå godt i mot Lillestrøm, et Lillestrøm i desperasjon som virkelig trenger 3 poeng nå, så det er jo den store faren. Ja. Det er helt sant, de er jo i trøbbel, for å si det sånn. For din del, Geir, så er det vel intense dager, dere kommer snart med noe med en live avis, det er vel litt over i uka igjen, stemmer det? Ja, med gang 1. oktober,
Klokka 12 så trykker vi på knappen, da kommer journalistikken vår til synes. Da blir det vikingstoff og alt annet du trenger om Stavanger by, så jeg gleder meg skikkelig til det, altså. Ja, det tror jeg, for du sa til meg nå at nå var det litt mye sånn, ikke journalistikk som var fokus, litt mye praktisk som skulle på plass. Hvor skal folk parkere, og hvor skal de få kaffen sin, og... Ja, jeg er faktisk med, det føles hvertfall ut som jeg er vel så mye sånn drifts- og logistikk-sjef og rekrutteringssjef enn jeg er journalist og redaktør. Det er veldig mye som skal på plass når du starter ny avis og ny bedrift, men det er enormt kult å være med på, og det er skikkelig solidt. Amedia som eier oss og har fått med kjempeflinke folk, og ikke minst veldig glad for å lande Espen Iversen som en garantist for gode leveranser på Viking Oilers og alle andre sportsjournalistikk. Det høres bra ut. Jeg må bare si, vi får ikke betalt for at Geir skal sitte her og få si disse tingene, men jeg er jo spent, og jeg gleder meg også til å se hva dere kommer i gang med. Er det sånn at dere er kun på nett? Kun på nett. Så de som... rastavanger.no. rastavanger.no fikk du pitchet det også. Så de som er glad i å bla i en papiravis, de kan jo prøve å få seg en eller annen sånn spesiell printer, så kan de printe ut noen saker og sitte og lese det på en eller annen form for papir. Vikingpodden er tilbake om en uke. Da er det den nevnte Lillestrøm-kampen borte. Vi husker vel alle hvordan det gikk 16. mai, da ga vi Lillestrøm noen av de få tre poengene de har hatt denne sesongen, så det endte brutalt. Det var vel 4-1 vi tapte da, så vi trenger en revansj, og vi trenger tre poeng borte mot Lillestrøm 29. september 2024. Ja, da kan vi også bare si takk igjen til våre sponsorer, ProPaint og Lurabillakkering, som sponset denne episoden. Takk til Gunther, som har hjulpet oss med litt grafikk og sosiale medier. Takk til Mathias, som pleier å gjøre det samme. Takk til alle som hører på. Og takk til alle som ellers bidrar med innspill. Og tusen takk til deg, Geir, for at du var med oss i dag. Bare kjekt. Ja. Da avslutter vi Vikingpodden som vi pleier. 1, 2, 3. Heia Viking!